Sendingen er sponset av Otera, Moi.no og sponsorlege. Jeg synes vi spiller forholdsvis bra, men så får ikke vi ikke helt det å stemme. Vi øvde litt i dag på at vi skulle få legge litt lenger fra til meg, sånn at jeg kunne få bruke linjeshotten min litt mer, men jeg klarte ikke helt å justere tilløpet mitt sånn som jeg skulle. Sånn. Men alt i alt så synes jeg vi spiller en ok kamp. Beste kampen til nå i turneringen, så det var veldig mye bra. Første setet så har vi 8 poengsjanser og skårer på bare 3 av det. Og skaper mye trøbbel for det. Så det men de spiller en kjempekamp. De kampene jeg har sett de, så server han sånn kanskje 1 av 10 kamper. Han traff veldig, veldig bra på serven sin i dag, og det setter oss i masse trøbbel, i tillegg til at vi klarer ikke å score nok på våre sjanser. Men liksom energien i matchen og forsøka, jeg skulle ønske enda flere forsøk på Todd, for det hadde han liksom mye. Og du hadde du stått i ro og løpt shotten hans og ikke juksa der, så hadde du tatt den mange flere ganger også, for han får stå og vente deg ut, og så får du det feilsteget igjen, og da... Så det er nære, og det var mye bedre enn sist, selv om tallet var bedre sist, så var det et steg i riktig retning. Han er stygg i blokka der, og vi må forbi han i blokk. Og jeg sa vel etter hvert at jeg skulle prøve å ikke bli passiv, så jeg skulle fortsette å slå, selv om jeg ble blokka. Skulle fortsette å slå litt, fordi jeg fikk ikke helt til å stemme på linjeshotten heller. Og det fungerte tålig bra, men han fikk tatt med ja, litt for mange ganger. Det var litt det, men det er litt det de er steingod på. De har en svær mann der som gjør at man må bli litt mer usikker i forhold til hvilke valg man har, og flink til å score etterpå. Det blir ikke noe walk in the park. Men jeg tror... Nei, absolutt ikke mulig. Jeg tror hvis vi fortsetter samme liksom, jobbinga ut på banen der, og være like tøffe som vi har vært, så skal vi bli vanskelig å ha med å gjøre det.